Jeg heter Ørjan Heiberg. Kallenavn, det tror jeg ikke jeg har. Nei, veien til Hødd er at jeg ga meg fotball som 22-åring. Etter å ha spilt i Nybergsund, Trysil og FUVO. Så tok jeg over et tredjedivisjonslag som het FUVO. Var der i noen sesonger, før jeg hoppet videre til Gjelleråsen, som også var i tredjedivisjon. Og så var jeg så heldig å få sjansen her i Hødd før fjorårssesongen. Jeg er A-lagstrener. Trives godt med det. Da ville de sagt en blanding av nerd og en som har dårlig humor. Nei, jeg har alltid hatt lyst til å vinne Eliteserien. Det fikk jeg ikke til som spiller, så vi skal prøve å få det til som trener. Det var gøy. Målsetningen er at vi skal etablere oss i Obos-ligaen, som er ganske tøft, som det har blitt i fotball-Norge nå, på nivå 2. Men så er det såpass tett og jevnt i Obos-ligaen at vi får vi en rekke med 3 poengene, så kan det bli litt lenge sesong. Da ønsker jeg bare at du summerer den ballen. Skal jeg gjøre det? Stopp.